festival. Silly parade. Men hør her, vennen min. Armer og bein vokser så dritfort, siden jeg er så vanskelig alder, vet du. Nei, takk. Det er bra for deg, skjønner du. Kan du ikke ta deg en kjeft, da? Kona di kommer til å tro at du har tatt eldste. Yes, man, det blir den trippen. Ta deg en kjeft, da. Vær litt myk og ta deg en kjeft, da. Hei ho, hei ho, til Adepad vil vi gå. Er du helt skjev, eller? Tenk på, nå skal du hjem til sure skrepper, Dagsrevyen, vassende kjøttkaker og blankpolerte mahogni i bordet. Får seg faen ikke et nummer, det. Blir vel litt annet surt napp i måneden. Hvordan står det til i toppetasjene? Gjørma svinger bra, hør. Prøv å tenke noen gang, du har. Har du prøvd å tenke noen gang, spurte jeg. Faen, får du ikke til å åpne kjeften en gang, eller? Ja, det er kanskje like bra å droppe hele tenkinga, for det blir dritsurt sjokk, ja. Nei. Klapp igjen nebb og så steng gløggene, du, Jørgen. Det er mye enklere, du. Men én ting, altså. Bare gjem de der forpulte fisehendene dine, ikke sant? Herregud, du ser ut som en nysatt bolle, da, ja. Gå hjem og ta deg en runk. Dere kulen litt ned, ja. Det blir bare faenskap. Det vet dere selv, ikke sant? Er du liberal, din jævel? I helvete. Alle jenter har et lite høl i fitta si, som det blåser i når de går. Vil de vennligst stanse bussen? Alle jenter har et lite høl i fitta si, som det blåser i når det går. Nå må jeg be dere om å være så snill og sitte rolig, ellers blir jeg nødt til å be dere gå av. Dere må jo skjønne at det går ikke an å oppføre seg sånn. Dere er jo ikke alene her. Nei, vi skal være snille, vi vet. Snille som et helvete. Englebarn. Mors lille englebarn. Nå er jeg så opprørt at noe slikt i det hele tatt er mulig. Går det virkelig ikke an å ta med silkehandsker på sånne typer? Det er sprengkåte damer i nærheten, mann. Hvor? Har du ikke peil på hun skrippet med hatten, da? Tenk deg hun på laken, da. Når hun skiller de der i melkehvite låra sine, det må regne meg strengt, da. Hun tar den bare bakfra, helt sikkert. Alt for kåt å ligge stille på ryggen. 15 kilo fitte minst. 15, altså, der må det jo være 30. Jeg mener, trusestrikken står jo helspenn. Vi skal vel ikke sitte stille og finne oss i dette. Det må jo et eller annet vi kan foreta oss. Skal du se på kukken, kjæringfaen? Stopp bussen da! Stopp bussen! Å, Gud! Hallo, 3Q, buss 866 kaller.
Vi står ved Østensjøvannet og er i store vanskeligheter. Ber om politiassistanse. Over. Ja, TQ svarer buss 866, og du står ved Østensjøvannet og trenger hjelp fra politiet. Vi skal varsle politiet med en gang. Takk for det. Nå er politiet tilkalt. Fint, hils hjemme, far. Han der ser passe geskjeft ut. Gutten vil bli til noe her i livet, det ser du vel. Mye tjener du i år, kamerat? 40 000? Stakars, han har sikkert tunge avdrag på farvefjernsynet sitt. Og kjæringen vi på Kanarien til vinteren, men det er ikke så lett å få ut å strekke til, far. Sleik sjefen litt mer ræva, så får du blomstervass i tinn når du går av med pensjon. Så kan du gravere inn selv når du begynte og når du slutta. Så ta da mine hender og før meg frem. Inntil jeg salig ender i himlens hjem. Jeg kan nei gå alene, en nei et steg. Thank you.